Der kommer skuddet. Åh, det er en... Fyll opp nå i boksen. Fadji har lyst til å skyte selv, gjør det også. Rettvel settes i mål. Det er vel randen. 1-0. Fortsatt Fadji med ballen. Der da. Åh, den er... Til Stakland. Inn i feltet. Der da. For en redning. Tørskotsforsvaret. Vis det. Haaland. Fanner Hagen med Berg. Legger den til Fadji. En god redning av... Sparket kommer. Det er nesten av vågene. Viking da vil på et eller annet tidspunkt måtte offre litt fremover. Det gjør de nå, men igjen da så er det Fander Hagen som Sigurd Dysland får også slått inn da. Der da, rett på fra Selja. Rett på Re. Oi, den er... Nå da. Igjen da, så er det Fander Hagen. Der da, setter 2-0. Igjen er det Fredrik Adra da. Se, der da! Der satt den. Der da, nok en gang altså, så er det... Litt flaks må også Fander Hagen få lov til å ha god bane mot Re. Kommer til å bare skyte, legger den uselfiste siden. Og den går over! Strøm Skotsen som trekker det lengste strået. Og skal møte Rosenborg i finalen i G19.